vi er i hvert fall spent på å høre hva han har å fortelle oss. Ja, og det tror jeg andre enn meg skal fortelle, for jeg må vel innrømme at jeg ikke den dypeste kjenneren av metallmiljøet i Norge. Men Jens Ryland, hva det som gjør at denne sjangeren nå fortjener en egen festival? I Norge det veldig mange band. Det mye det, og det gjør at vi kan ha, ikke bare en, vi kunne sikkert ha flere festivaler denne størrelsen i Norge med kun norske band. Norske band har også veldig høy status i utlandet, selger vel mesteparten, ikke bare kanskje, men de selger mesteparten av platen i utlandet også. Hva det som har gjort at man har fått den posisjonen? Det kvalitet, rett og slett. Det veldig mye musikere i Norge, og veldig høy kvalitet, og folk er flinke med musikk. 13 og 14 april på Rockefeller, hva du kan friste med av program? Sannsynligvis ikke mange band som jeg har hørt om, vil jeg tippe, men... Vi har jo, headlinerne er jo Borkmangar og Enslaved, Red Harvest og Cyklon på de forskjellige scenene, de forskjellige dagene. Vi har 22 band, kun bra, det kan jeg love deg, altså. Mm. Det ikke noe tvil om det. Det blir jo festivalstemning på hele greia, liksom. Det blir mye gøy, så det... Bare å komme. Er det farlig publikum? Nei, det ikke det. Det er sånn at jeg ville ikke følt meg dust i det jeg kom hit, for å si det sånn. Nei, vi håper jo også å få litt publikum som ikke er altså beinhard metal-fans, men også få folk som er nysgjerrig på hva det vi holder på med, og nysgjerrig på sånn her opplegg, liksom. Du nevnte Borkmangar. Du litt inhabil der, for du spiller deg selv, ikke sant? Ja. Og du har tatt med deg Lars-Arie Nederland også. Velkommen hit, som også spiller på deg. Og vi skal snakke mer med gutta selvfølgelig om et litt øyeblikk, men aller først så må vi se litt av musikken til Borkmangar. Fra Estland blant annet, da er det litt typisk, Lars-Arie, at det er ute dere har det store publikummet fremdeles? Ja, det er i hvert fall typisk for den typen musikk. Jeg tror det har litt med at, altså, hvis du tenker et marked som Tyskland, det bor utrolig mye flere mennesker i Tyskland enn vi gjør i Norge, og dermed så er det også flere mennesker som kan nyte den typen musikk. Det er også en ganske ekstrem musikk, selv om akkurat det eksempelet vi fikk se her var den mer melodiøse typen, så... Ja, for dette var nesten litt, jeg skal ikke si poppete, for da blir det jo fornærmet, men det var melodiøst i forhold til mye annet. Ja, og det er en sånn ganske typisk misforståelse. Det er veldig mange mennesker som tror det, at all metall er bråkt og jævlig, at det finnes ingen melodi og det finnes ingen struktur. Men den musikkstilen som kanskje ligger nærmest til metallen, er den klassiske musikken. Når det gjelder oppbygging, og det er det kanskje særlig svartmetallen eller black metal, som ofte har veldig mye synter og veldig mye orkestrering og klar vokal og sånne ting. Men det er igjen den harde vokalen som skremmer bort mennesker da. Jo, men vi begynner allikevel å få et litt annet... Altså, folk har et litt annet bilde nå enn de hadde for eksempel for et par tre år siden, for bildet av metallen har forandret seg litt. Ja, det begynte jo med... Altså, i det folk hørte om black metal, så hørte de også om kirkebranner, om drap og sånn, og det var liksom... enhver avisredaktørs våte drøm. Mm. Så med en gang dette her med kirkebranner og... drap og sånne ting forsvant, så var ikke ting like interessant. Da var det musikken som stod igjen, og da var ikke det like interessant. Men nå, i det siste, så har folk begynt å få igjen opp for at dette faktisk er musikk som selger, og at musikalsk sett så er svartmetallen det største eksportproduktet Norge har. Ja, og kanskje anmeldelsene begynner å bli hakket mer seriøse og mindre fordomsfulle enn det har vært også. På konserter av den typen her i Norge, så har man merket det siste, liksom, at det er
det som vi kaller for helgerockeren, som etter hvert har begynt å fatte interesse for musikken, så også kommer på konserter. Det vil vi jo se nå i helga, at det folk som tar på seg den svarte Iron Maiden t-skjorta, hvis det skal være sånn, og, og kanskje nagelting rundt armen, og så de inne i miljøet, og så kommer de på konserten for å få med seg det her. Helt til slutt, det fremdeles mulig å få billetter, ikke sant, til Rockefeller? Ja, i hvert fall når jeg gikk fra kontoret i dag, så var det mulig. Ja. Lykke til, både med bandet og med festivalen. Takk for at dere kom. Hjertelig.